Natten er så lang her nord. Lengte gjorde far og mor. Midt i mørke, frost og gru, lille lys, kom du. Himmelens dag var tung og grå. Dine øyne skinnet blå. Blomsterkinnen blusset rødt. Lille lys, sov søtt. Ingen sol i morgen gryr. Bare du, mitt eventyr. Bare du skal stråle da. Lille lys, vognglad.